klasse sin tur. Det 14 elever som har kombinert eget klesdesign med dans, drama og skating. Vi gjør klart for en ny annerledes sprek mannekengoppvisning. Klar, ferdig, dans, 6. klasse! Han har fått med seg Sara i sin cowboy-inspirerte outfit. Jeg tror hjemme de har tenkt seg på fisking. Ro til fiskeskjær, og mange fisker får du da. En til farer. Det var hjemmebra fiskerne ble redda. Ikke visste jeg at vi hadde en superhelt på skolen, men det har vi tydeligvis. Bak maska der tror jeg kunne skimte Tore Kristian. Da skal vi få inn siste gjengen, som har funnet inspirasjon hos den selveste Rosa Panteren. Først inn av sommerbabyen Lena i sitt stjernespekka antrekk. Så kommer hanen i flokken, Pardon, i sitt superkule antrekk. Nestemann er Serine i den som sikkert er vårens hotteste farger, nemlig rosa og lilla. Så får vi inn Anna-Rita i et knallflott antrekk, laget spesielt for varme dager på stranda. Til slutt kommer Esther i en drøm av rosa antrekk. Dette er hot couture med det